Må han som er så rik på herlighet, gi ditt indre menneske kraft og styrke ved sin ånd. Må Kristus ved trua bo i ditt hjerte, og du stå rotfesta og grunnfesta i kjærlighet. Må du bli i stand til å fatte bredda, lengda, høgden og dybden. Ja, kjenne Kristi kjærlighet, som overgår all kunnskap. Å Herre, la ditt ord bli min pust. La din puls bli min puls. La din hjertesak bli min. I dagens Bibelpuls vil Norea-pastor Svein Anton Hansen blant annet snakke om hva tro er for noe. Poenget er nemlig ikke troen i seg selv. Tro får først mening når vi ser det som et relasjonsbegrep. Vi tror på Jesus, og vi tror på hans ord. Velkommen til Bibelpuls. For oss alle sammen så har livet sine oppturer og sine nedturer. Det er nok ingen av oss som erfarer at dagene bare er en dans på rosa. Den ene dagen kan jeg kjenne at livet er helt på topp. Så kan jeg våkne opp dagen etterpå og kjenne at jeg er sånn følelsesmessig litt sånn nede i en dal. Problemer, bekymringer trykker meg ned. Å bli en kristen, det betyr ikke at livet automatisk oppleves problemfritt. Da jeg kom til tro på Jesus, så fikk jeg ingen gratis gullbillett til en problemfri tilværelse her i tida. Gjorde ikke. Men spørsmålene vi heller bør stille oss er, hvor går jeg med mine problemer? Hvor, eller skal vi si, til hvem, hos hvem søker jeg hjelp når jeg har det vanskelig? I bibelteksten fra Matteus kapittel 8 så møter vi en hedensk romersk militæroffiser. Han er i nød. Men han har skjønt hvor han skal adressere sine problemer. I tro så vender han seg til Jesus, som kan tale ord fra Gud, slik at hans tjener blir helbredet og frisk. Det har han tro på. Matteus kapittel 8, vers 5-13. Da Jesus gikk inn i Kapernaum, kom det en offiser til han og ba om hjelp. Herre, sa han, tjenesteguten min ligger lam hjemme og har svære plager. Jesus sa, jeg skal komme og leke han. Herre, svarer offiseren, jeg er ikke verdig til at du kommer inn under mitt tak. Men si bare et ord, så blir tjenesteguten min lekt. For jeg må selv gjøre de som er over meg, og jeg har soldater under meg. Sier jeg til en «gå», så går han, og til en annen «kom», så kommer han. Og til tjeneren min «gjør dette», så gjør han det. Da Jesus hørte det, undret han seg og sa til de som følgde han, «Sannelig, jeg sier dykk, ikke hos noen i Israel har jeg funnet en slik tru. Og det skal de vite. Mange skal komme fra øst og fra vest og sitte til bords med Abraham og Isak og Jakob i himmelriket. Men borna av riket skal kastes ut i mørket utenfor, der de gret og skjær tenner. Og Jesus sa til offiseren, «Gå, det skal skje slik du trodde.» Og gutten ble frisk i samme stund. Vi møter altså i bibelteksten en hedensk romersk militærmann, offiser, i byen Kapernaum, byen der Jesus selv bodde. Ryktene om denne profeten Jesus, som hadde slått seg ned i Kapernaum, det hadde jo etter hvert nådd hele byens befolkning. Ryktene sa at han gjorde under, gjorde gode ting. Ja, syke ble helbredet. Jesus var ofte på vandring, men akkurat nå er han en tur hjemom.
Og da ser offiseren en mulighet til å få hjelp, for han har et problem i sin egen familie. Han har en tjener som dødssyk. Denne teksten står også hos Johannes, og der omtales tjeneren som hans sønn. Så det var et nært forhold denne tjeneren hadde til denne romerske militærmannen. Og han velger altså å oppsøke Jesus for å få hjelp for sin syke tjener. Kanskje var det at han sendte noen tjenere i stedet for seg selv, for det skriver Lukas om, men det er bare en, for så vidt en uviktig detalj. Men i dagens tekst så leser vi og hører vi at Jesus og den romerske offiseren, de møtes direkte og samtale. Det er en dialog mellom Jesus og han. Og Jesus snakker med mange mennesker. Det som er litt spesielt her, det er at dette er en av veldig, veldig få dialoger Jesus har med en hedning. Stort sett så snakker Jesus med jøder. Men her ser vi hvordan Jesus samtaler med en hedensk romersk militær offiser. Han var underoffiser i Herodes Antipas sin hær i Galilea. Leder for en hæravdeling der. Lukas forteller, altså parallellteksten hos Lukas, der står det at denne offiseren han var godt likt i lokalmiljøet. Han til og med hadde hjulpet til slik at jødene kunne få bygge sin egen synagoge. Så dette bildet sånn svart-hvitt mellom jødene og romerne, det stemmer jo ikke alltid. Her var det en som var godt likt, som til og med hjalp jødene med økonomi, sånn at de kunne få bygge seg sin synagoge. Han var godt likt. Men han står likevel som hedning utenfor det gode selskap. Så kanskje med en viss frykt, dose frykt i hjertet, så oppsøker han Jesus i frykt for at han som hedning ikke skal få hjelp av Jesus. Men nei, frykten var ubegrunnet. Jesus vil hjelpe, også en hedning. Han vil helbrede offiserens syke tjener. I Matteus kapittel 15 så leser vi om en annen hedning som Jesus hjalp, hun som vi kaller for den kanoneiske kvinne. Og disse to, denne offiseren og denne kanoneiske kvinne, blir de to første som viser at evangeliet ikke bare er for jøder, men også for hedninger. Så slik sett så er dette også en misjonstekst. Mesteparten av tekstavsnittet som vi har hørt fra i Matteus 8, det handler om den samtalen mellom denne offiseren og Jesus. Og militærmannen som han er, han starter med å understreke at han ikke er verdig at Jesus som jøde kommer til hans hus. Fordi han som offiser, han kjenner til de jødiske forskriftene og vet at Jesus vil bli å regne som kultisk urein, hvis Jesus som jøde går inn i et hedensk hus. Og jeg tror ikke det er et uttrykk for falsk ydmykhet når mannen starter med å poengtere sin egen uverdighet. For også for oss i dag, så i møte med Jesu renhet og hellighet, så avsløres også vår synd og vår uverdighet og vår urenhet. Det er ingen av oss som har krav på at Jesus skal stille opp for oss. Jesus, du bare har med å hjelpe oss. Det har vi ingenting med å kreve av Jesus. Jesus er ingen tjener vi fritt kan kommandere med å oppfylle alle ønsker og behov vi måtte ha. Når vi som uverdige syndere får hjelp av Guds sønn, så er det av nåde. Ikke fordi det er noe vi har krav på. Det er ikke sin egen posisjon i samfunnet, eller makt over andre, man held fram for Jesus. Nei, han setter sin lit til at Jesus kan tale noen ord, fulle av guddommelig kraft, og da kan det skje at disse ordene kan hjelpe hans syke tjener. Si bare noen ord, så blir gutten frisk. For jeg selv er en mann, altså en offiser, som står under overordnede, og jeg har soldater under meg, sier jeg til en av mine undersåtter, gå, så går han, og til en annen, kom, så kommer han,
og til min tjener gjør dette, så gjør han det. Altså denne militærmannen hadde skjønt det så overordnet og underordnet, at du kan kommandere underordnet, men du kan ikke kreve noe fra dem som overordnet. Han visste at fra arbeidslivet, at han som overordnet, nettopp derfor kun kommandere soldater. Hans ord som offiser hadde makt til å endre andres livssituasjon. Og på denne måten viser han en på en måte enkel, men samtidig sterk tro på makten som ligger i ord som tales. Når hans egne ord som underoffiser kan ha så stor makt på andre mennesker, hvor mye makt kan ikke da Jesus som Guds sønn, hans sine ord, ha på mennesker? Det det som denne romerske offiseren sin logikk. Han har skjønt noe viktig, og derfor blir han rost av Jesus for sin tro. Nei, han kunne ikke kommandere Jesus til å gjøre et under. Han kunne bare i tro håpe på at Jesus ville tale noen helbredende ord. Men offiseren hadde tillit til ordet sin kraft, at den virket. Og Jesus gav kredit til denne tro og tillit. Sannelig sier jeg dere, sier han til dem som står rundt, ikke hos noen i Israel har jeg funnet så stor en tro. Altså ikke blant jøder engang har jeg funnet så stor tro som hos denne hedenske offiseren. Tro. Stor tro. Liten tro. Tro er ingen egenskap i meg eller noe jeg skal prestere. Tro handler om, og det består av en relasjon. For tro er tillit. Den jeg har tillit til, den har jeg tro på. Tro er ingen egenskap du og jeg skal prestere. Nei, tro er tillit. Og tro er relasjon til Jesus. I sin forklaring til den tredje trosartikkel om den hellige ånd, så skriver Martin Luther følgende om hva tro er, og hva tro ikke er. Her et sitat fra Martin Luther. Jeg tror ikke at jeg av egen fornuft eller kraft kan tro på Jesus Kristus eller komme til han, min Herre. Men den hellige ånd har kalt meg ved evangeliet, opplyst meg med sine gaver, helliggjort meg og holdt meg fast i den sanne tro. Interessant det han starter med å si. Jeg tror at jeg ikke av egen fornuft eller kraft kan tro. Jeg tror altså ikke på min egen tro, men jeg tror på den hellige ånd som kan skape troa i meg. Som kristne så tror vi altså ikke på vår egen tro. Nei, tro det å ha tillit til hvem Jesus og til hva Jesus har gjort for oss. At han kan hjelpe oss og tilgi oss våre synder. Ha tillit til han, at han kan helbrede syke mennesker. Poenget dermed ikke troa i seg selv. Troa får først mening, fordi når vi ser det som et relasjonsbegrep, vi tror ikke, men vi tror på Jesus Kristus. Vi har en relasjon, derfor tror vi på Jesus. Den romerske militæroffiseren, han går hjem, og der finner han tjeneren sin frisk og helbredet. I tro så går han først til Jesus, med sin nød og sine behov. Han vet hvor han skal adressere sin nød. For det andre, i tro så legger han fram ønsket for Jesus. Og for det tredje, i tro så handler Jesus, så i tro så tar det Jesus ord som gjør at tjeneren blir frisk. Jesus avslutter samtalen med offiseren med å si noe om hvem som skal bli med til det himmelske festmåltidet. Trolig så snur Jesus seg til folkemengden som står rundt omkring når han taler følgende ord. Men dette sier jeg dere. Mange skal komme fra øst og vest, sikkert også syd og nord, og sitte til bords med Abraham, Isak, Jakob i himmelenes rike. Men rikets barn skal kastes utenfor i mørket, der de gråter og skjærer tenner. En dag, etter dommens dag, vil det finnes et evig utenfor
og et evig innenfor. Forholdet, relasjon, troa til Jesus Kristus vil avgjøre hvor min evighet blir å tilbringe. Mange av jødene, de innbilte seg at siden man var etterkommere av disse patriarkene, Abraham og Isak og Jakob, ja, så hadde man jo vunnet gullbilletten da, som uansett livsførsel og andre ting, ville gi fri adgang til paradis. Hedningene derimot, nei, de måtte stå utenfor. Så snur nesten Jesus, ja, ikke bare nesten, Jesus snur egentlig situasjonen på hodet. Mange av dem som trodde de hadde automatisk adgang, vil en dag finne seg utenfor, der de gråter og skjærer tenner. Dette tegner bildet av en fortapelse som er ugjenkallelig, en evig sorg uten mulighet til å bli trøstet. I stedet så skal det komme hedninger fra øst og vest og syd og nord, og slippe inn i himmelenes festmåltid. Jesus begynner altså her å forberede sine etterfølgere på hedningemisjon. Denne romerske offiseren, den kananeiske kvinne, og etter hvert andre hedninger som skal få del i evangeliet. Disse siste ordene av Jesus er jo egentlig litt alvorlige da. Og bør stå som en alvorlig advarsel om frafallets mulighet, også for dem av oss som tror vi er på den rette vei. Og samtidig så er ordet en innbydelse til å ta imot frelsa som Jesus vil gi. Guds ord har fortsatt kraft, også til å helbrede syke mennesker, og føre syndige mennesker som deg og meg, fra mørket til lyset, fra fortapelse til en evig himmel hos Gud. Herre Jesus Kristus, jeg har lyst til å takke deg for at det ble tatt med denne historien om denne romerske offiseren. Takk for det forbildet av en troshelt han er, som tora, til tross for sin situasjon, å gå til deg, Jesus, med sitt problem. Og takk for du hjalp han, og viser med det at du ønsker å virkelig hjelpe oss, både med våre hverdagsproblemer og våre større problemer, det som går på evigheten. Takk for at dette viser også at evangeliet er for hedninger, også for nordmenn, og alle folkeslag som ikke er jøder. Takk for evangeliet er globalt, og det gjelder alle mennesker. Amen. En av våre mange flotte ambassadører i Norea Mediemisjon er sangeren og musikeren Morten Samuelsen. Og nå skal du få høre en sang av og med han, som heter «Gud, du er min far». Thank you.
«Du er min far», skrevet av Morten Samuelsen, fikk du høre her. Og han reiser sammen med Norea rundt i landet og arrangerer konserter med sanger fra albumet «Med hele sjela». Det er blant annet denne sangen du hørte nå i dag er hentet fra. Opptaket var gjort på Fangkasse Bibelcamp, og får du nyss om en konsert med Morten Samuelsen og Norea i ditt nærområde, så bør du sikre deg billetter. Overskuddet fra konsertene går blant annet til vårt radioarbeid i Sentral-Asia. Programmet når langt inn i de mest utilgjengelige områdene, blant annet i Usbekistan, til Karakalpak-folket. En av lytterne der var en ung jente. Vi har kalt henne Sarina. Her er hennes historie. Jeg var alene igjen. Alene med en mamma og pappa som skammet seg over meg. Først og fremst fordi jeg hadde forlatt mine forfedres tro. Det er det største sviket du kan gjøre mot din kultur, din familie og i deres øyne mot deg selv. Men jeg hadde blitt så glad i Jesus. Første gang jeg hørte om han var på en lydbibel da jeg var 12 år gammel. Jeg forsto ikke så mye da, men jeg ville tro på han. Da jeg var 15 år, begynte myndighetene å forfølge kristne. Det var ikke lov å eie en bibel, møtes i kirka eller dele troen med andre. Alle kristne møter førte til arrestasjoner i byen der jeg bor, så jeg kunne sjelden møte andre troende. Foreldrene mine brant de kristne bøkene mine. De brukte ofte fysisk makt for å tvinge meg til å fornekte Jesus og gå tilbake til islam. Jeg hadde ingen andre enn Jesus. Men jeg hadde funnet en kilde til tro. Vennlige stemmer som lærte meg bibelhistorier og lot meg bli kjent med Jesus. Nesten hver kveld sneik jeg meg ut i min fars bil og skrudde på radioen. Jeg lyttet til hemmelighet. Radioen ble mine kristne søstre og brødre. De ga ord fra Bibelen og sang lovsanger sammen med meg. Jeg har vært en kristen i mange år nå. Jeg har drømt om å gå i en kirke, ha kristne venner og leve åpent med min tro. Jeg har kjent meg alene og maktesløs. En stund vurderte jeg å gi etter for presset om å forlate troen. Midt i alt har denne ene bønnen levd i mitt hjerte. Jesus, ikke forlat meg. Når ting så som mørkest ut, løftet Gud meg ut av situasjonen med sin mektige hånd. Jeg fikk et stipend til å studere et annet sted. Her har jeg fått et pusterom, en mulighet til å fritt tilby den Gud jeg tror på. Jeg vet at jeg en dag skal tilbake. Jeg vet ikke hva som venter, men Gud er trofast, midt i forfølgelse og press. Det er mange som meg i Sentral-Asia. Ensomme mennesker som trenger en venn. Noen få kjenner Jesus, men trenger trøst og oppmuntring. Andre, de fleste, har aldri hørt om han. Jeg vil så gjerne at andre skal få dele det jeg har fått. Da jeg ikke hadde en bibel, møtte Jesus meg gjennom radioprogrammene Norea var med og sender i Sentral-Asia. Det kan han også gjøre for andre. Du kan lese mer om prosjektet på norea.no. Takk for at du har vært med oss i dag her i Bibelpuls. Ta imot Herrens velsignelse til slutt. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren lar sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Og Herren løfter sitt åsyn over deg og gir deg fred. Amen.